Det som er viktig både for enkeltmennesket og for næringslivet er å omstille seg. Alltid. Hele tiden. Og raskt. Grunnen til at du må være rask til å omstille deg er at du må rekke å omstille deg før neste omstilling. Så du må rekke digitaliseringen og robotiseringen og den grønne omstillingen før det kommer nye motorord som du må innstille deg til. Og de kommer. Og dette her kan være litt slitsomt. Når du har begynt å få litt erfaring, når du har nådd en viss alder, så kan det være fristende å begynne å fnyse av disse stadige kravene til omstilling, disse stadig nye motorordene. Denne hangen til å fnyse av nye ting er jo noe som inntreff i en viss alder. Faktisk akkurat den alderen som nesten alle som styrer landet er i. Og egentlig alle som har viktige posisjoner i næringslivet, organisasjonslivet, i samfunnet, egentlig, er selv i denne alderen. Hvis det er noen som ikke er helt sikre på hva alder det er jeg snakker om, la meg prøve å forklare det. Både jeg og de fleste som har viktige posisjoner i samfunnet har nådd den alderen der du minst en gang i livet har opplevd følgende. Du går nedover et fortau, du ser en plakat utenfor en serveringsplass, og du må innrømme for deg selv at du er ikke helt sikker på om det som står på denne plakaten er dagens rett eller en DJ. Dette er den alderen veldig mange er i. Dette er også en alder der du har begynt å miste fasongen, og farta, og trua. Og du har begynt å avslutte tredje kvarsetning med orda, men det er kanskje ikke lov å si det nå lenger. Og det er i denne alderen altså, det er lett å begynne å fnyse av stadig nye krav til omstilling, og det er lett å begynne å fnyse av sånn som tanken på at om 30-40 år så skal liksom alle leve av noe helt annet enn vi lever av i dag. Men da er det viktig å huske på at vi omstiller oss jo egentlig hele tiden. Vi tenker ikke over en gang, vi har det i oss. For mange av oss nå lever jo av ting som folk ville fnyst av for 40 år siden. Den gangen var det jo litt som nå, en diskusjon om hva vi skal leve av i fremtiden, og da husker jeg at det var ganske vanlig å si, med et lite fnys, at alle kan ikke leve av å klippe håret på hverandre. Men så viste det seg at jo, ganske mange kan faktisk leve av å klippe håret på hverandre. Jeg har reist en del i Norge, det finnes norske lokalsamfunn med flere frisører enn innbyggere. Så ganske mange av oss i dag lever av ting folk ville fnyst av for 40 år siden. Lage digitale sauebjelle, for eksempel, ville de fnyst av for 40 år siden. Komiker ville de fnyst av for 40 år siden. Klippe håret på hverandre, stelle neglene til hverandre, pleie huden til hverandre, forlenge vippene til hverandre, trimme skjegget til baristane, som for øvrig også er et yrke folk ville fnyst av for 40 år siden. Jeg klarer å koke kaffe selv, sa de den gangen. Dyre pleier ville de fnyst av for 40 år siden. Jeg klarer å klappe katten min selv. Folk som jobber med trening. Dette er altså folk som lever av å stå ved siden av folk som tar armhevinger og sier «ta armhevinger». For 40 år siden ville folk svart «ta armhevinger selv». Dette her må vi lære av. Vi må slutte å fnyse av nye ting. Det har folk alltid gjort, og vi tar feil hver gang. Vi omstiller oss hele tiden uten at vi trenger å tenke over den en gang. Hvis det er en ting livet har lært med, så er det akkurat dette. Du må være forberedt på at det kommer til å skje ting du ikke er forberedt på. Og her skal jeg være ærlig. Akkurat det var jeg faktisk ikke forberedt på.